Jeg skulle si litt grann om fagorganisering, spesielt ingeniører, som jeg nok kommer tilbake til, så er det takk det så lang tid å si så mye om ingeniører. Se her, ja. Andre er på engelsk, men det går vel greit. Her har vi organisasjonsgraden, som er det jeg tenkte jeg skulle si litt om. Men først, det her er langt tilbake. Og den, det er forholdet mellom hvor mange det er mulig av arbeidstakerne å organisere, og hvor mange som er organisert. Og den faller bitte litt. Men arbeidslivet i Norge, det er flere og flere som har en jobb, sånn at antallet øker for hvert år. Ellers så, her er LO sin. Den går litt ned. I andel. Skal komme litt tilbake til det. Kan trykke videre. Og grunnen til at det er noen sånne endringer i organisasjonslandskapet, det er jo, som LO-lederen var inne på, det er endringer i næringsstruktur. Folk jobber med andre ting. Det er færre som jobber i industrien. Det er flere som jobber i tjenester. Det er flere i industrien og i liksom, tradisjonelle næringer som har andre utdanninger og søker seg til andre organisasjoner. Kanskje av den grunn. Og det kan vi se her. Det her er noen tall som jeg har laget en gang og som jeg har oppdatert. Det er fra levekårsundersøkelsen. Man kan finne sånne utdanningstall hos Statistisk sentralbyrå, men det er alle som har utdanning. Her har vi de som er i jobb, arbeidstagere. Det her er grunnskole som høyeste utdanning. Det er ikke så vanlig, men det er lenger. Det er videregående, er liksom mange bytter. Det er litt flere som får det som er lang høyere utdanning, som master eller mer enn det. Men det går jo veldig sakte oppover, da. Og det er mange flere har vært, selv om det er nok så stabilt nå, så er det en del som har kort høyere utdanning. Ingeniører finner vi jo i de her to med litt lengre utdanning, vanligvis. Jeg kan jo si at det er jo en god del ingeniører, eller en del som jobber i jobber, ingeniørjobber, kommunen og sånn for eksempel, som ikke har, nødvendigvis har ingeniørutdanning. Så det finnes jo det også. Skal vi se her, ja. Hvis vi skal si noe mer om organisasjonsgraden blant de som har høyere utdanning. Her har vi noen tall fra skal vi se. Ja, det er fra 2012. Men vi kan se at utdannings, her har vi totalt, ja. De som har høyere utdanning, det er flere, en høyere andel som organiserer seg. Så sånn sett, så er hvis man ønsker mange medlemmer, så er det jo ok å få taket på de med høyere utdanning, for de er ivrige på å organisere seg. Men hvis vi ser litt nøyere etter, så er det mye, fordi mange med høyere utdanning jobber i offentlig sektor. Og der er det veldig mange som er ivrige på å organisere seg. Sånn at mye av den forskjellen her, den kommer av hvor folk jobber, mer enn utdanning. Men det er en forskjell etter utdanning også. Det er det. For vi vet at andelen som organiserer seg blant de med høyere utdanning, den har holdt seg stabil over en del år. Mens blant de med lavere utdanning, så har den synket. Så det er spesielt liksom når det er unge som ikke er så interessert i å organisere seg, så er det de som har lavere utdanning, først og fremst, som ikke er så ivrig
på det. Jeg synes det noe stort, noe veldig viktig poeng for dem. Ja, det fra 2008 forresten i tallet, men det nok så stabilt, så det spiller ikke noe stor rolle. Så her, ja. Som det var nevnt, ingeniører. Veldig mange av ingeniører er organisert i Tekna, som sier at de skal ha medlemmer med masterutdanning innenfor teknologi og naturvitenskap. Der har vi nesten 50 000. Og så er det NITO, som ikke krever master, men det er ingeniører, mange, de fleste der også. Og nederst her så har vi da det som vi her for i dag. At det er en del ingeniører i forskjellige forbund i LO. 10 000 var nevnt. Så det er jo formidabel konkurranse man vil her, men mange, vi vet også at spesielt Tekna kanskje, men også NITO har jo en del studentmedlemmer, så man er liksom, mange ingeniører tenker kanskje på de der to organisasjonene når de først får, tenker de skal organisere seg sånn automatisk. Sånn sett så er det jo lurt å få til noe sånn som LO nå prøver på. Det er mange som, eller noen, tenker seg at de som er, hvor det er en tett sammenheng mellom utdanning og yrkesutøvelse, mellom at du har blitt en ingeniør og akkurat hva du gjør for noe i jobben senere, så er man mer opptatt av, da blir det profesjonsorganisasjoner, at de fagforeningene, om det er for legene eller hva det er veldig opptatt av å stenge, sånn at ikke andre som har lignende jobber skal komme inn. Og det NITO og Tekna er kanskje litt grann der, men noen tenker seg også at de er ivrigere på å blande seg inn i fagutdanningen, for eksempel av hva som skal foregå der, at de har et litt annet fokus på hva som skal, hva som er viktig for medlemmene. Tar du en til? Og i en undersøkelse som Kristine Nergård og jeg gjorde for noen år siden, så spurte vi de som var unge med lengre utdannelse, hva, om det var sånn. Vi hadde en del spørsmål som dreide seg om litt mer sånn generelle, vanlige ting, altså å ha organisasjonen i ryggen når det er bråk på jobben og forskjellig sånt, og de her mer sånne profesjons saker da. Og da ser vi at det her er da de med høyere utdanning, så jeg har ikke spurt de som har, vi hadde et utvalg bare med de med høyere utdanning, så det er litt uklart hva de med lavere utdanning hadde svart. Men vi ser jo her at uansett hvor de her med høyere utdanning er plassert, så er det den å ivareta min yrkesgruppe, det er mange opptatt av. Og i akademikerne og frittstående, hvor NITO er for eksempel, er man veldig opptatt av det. Og vi ser også ellers av blant akademikernes medlemmer, som skiller seg litt ut her med at de er det at de har dyktige tillitsvalgte og at den er størst på arbeidsplassen og sånt, nå er ikke særlig viktig for dem. Det kan sikkert ha flere grunner. En av dem er kanskje at en del av dem jobber på arbeidsplasser hvor det ikke er tilfelle. De akademikerne, hvis de jobber i kommunen for eksempel, så er det andre yrkesgrupper som dominerer, så å finne en sånn organisasjon, da må de ta noe helt annet enn det de selv er opptatt av. Men vi ser jo kanskje først og fremst at det ikke er så enorme forskjeller, bortsett fra de akademikerne.
Og så det greit å legge merke til de to linjene her. At det her, alle kunne krysse av to ting. Det derfor det ikke går opp I 100 her. Mange, det skårer ikke høyt det her med yrkesfaglig tilbud. Og heller ikke samfunnsmessig engasjementet. Det ikke sånn superviktig for når man skal velge en organisasjon. Og det det vi spurte om her, også når du liksom tok det valget, hva var det da? Og det, vi vet også I tillegg at en del av det her valget for en del andre studier som gjort på FAFO, viser at mange som studentmedlemmer, hvis de først har blitt det, så man valgte mer eller mindre bevisst den gangen, så fortsetter man I den, om det var Tekna eller legeforeninger eller NTL, har en tendens til at en del blir med videre. Skal vi ta, se her, ja. Og så, hvorfor arbeidstagerne organisert? Det liksom, hvorfor forblir man det? Og da ser vi at det det å ha organisasjonen I ryggen, hvis man skulle få noen problemer, absolutt viktigst for alle. Sånn at her det på en måte, det ikke sånn at de her med høyere utdanning opptatt av noe helt annet enn det LO tradisjonelt har drivet med og vært opptatt av. Vi kan jo også se at det her ideologi ikke sånn enormt viktig for den gruppa her, og vi fant det på en måte begge deler. Når mange av de som organisert melder seg inn I LO fordi de synes at det ideologisk rett, og en god del andre gjør motsatt. De nekter å være med I LO fordi de synes det ideologisk helt feil å være med I en sånn fagforening som har mer en sånn politisk tilknytning. Det heller ikke veldig viktig, skal vi se, den pila der skulle vært der dessverre. Her. Det ikke veldig store forskjeller på det her med hvorfor man, at det naturlig å være organisert. Men her den viktige egentlig, altså etterutdanningskurs, tidsskrift, sånne ting som noen tenker seg skiller seg ut for de her profesjonene, så finner vi ikke det så veldig. Det noen I akademikerne som opptatt av det, og det jo antagelig fordi det noen av de fag, for noen av de delene av akademikerne hvor det viktig, sånn som for legene for eksempel, så skal man ta... det forskjellige legespesialiteter hvor det kan være et poeng. Vi kan se at de her akademikerne og de frittstående litt mer instrumentelle I måten de svarer på, altså hva jeg kan tjene på det her. Men vi vet også at selv om vi vet at sånn som Tekna og NITO-medlemmer litt I større grad har en sånn blanding av lokale eller sentrale lønnsforhandlinger og at de må forhandle lønna seg selv, så det ikke sånn at det veldig stor forskjell I hvor viktig det med å styrke stillinga I lokale lønnsforhandlinger. Men det kan man jo tenke seg at det kunne være. Jeg hadde egentlig ikke tenkt å si så veldig mye mer, for det går ikke an dessverre for oss å telle opp hvor mange ingeniører vi har rundt, eller organisasjonsgraden blant dem, skulle gjerne hatt det. Men det siste her på en måte et viktig poeng. Det ikke noe sånn... Det ikke nødvendigvis noen sånn super forskjell, men mange av de med høyere utdanning opptatt av sin yrkesgruppe og har et slags fellesskap med de.
det er viktig. Det er jo at de heller ikke at de kan finne at man mange av dem finner organisasjonen sin ganske tidlig.